dum ta da ti dum ta ti dum ti da ti da ya ta dum dum ta ti da ti dum dum ta ti dum dum ta ti dum ta ti dum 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 ti da da ya ti dum ta ti da oh kala fa ti chan ti ya kala fa ti chan ringa sa spio ter vei po brustan kai ti ya kala. Okay. Nå du I gang igjen. Du, hvor, jeg skal ha egen intro. Dette her ikke min intro. Nei, det var ikke det som var avtalen, Val. Jeg produsenten, og hvis ikke du ja, men, gjør det som står. Ja, men jeg skulle få en egen intro. Dette. Bare slapp av. Bare gå ned, og så finner du den der blokken. Ja. Jeg har lagt nede på bordet denne, så bare gjør du det som jeg har skrevet. Nei, det var ikke avtalen. Jeg skulle få egen intro. Svarer du? Hør nå her, det var sånn... Jeg skulle... Nei! Valen! Ja. Valen! Nei, hei, hallo! Ja, ja. Her han altså igjen da. Jeg prøvde I hvert fall å få han vekk, men... Ok. Valen og de, på en måte. Det noe å drikke her mens han det holder på, eller? Hei, hei! Hei igjen! Og hjertelig velkommen til en ny uke og nye muligheter. En av fordelene med endelig fått eget TV-program er at du kan være med og bestemme gjester. Eller, vi har jo hatt litt sånne problemer her da. Men en av de gjestene som jeg har hatt veldig lyst til å ha med... Valen! Ja? Hva er det du holder på med nå? Nei, jeg tenkte jeg skulle introdusere en av gjestene som jeg nå har tenkt... Nei! I et TV-program så må du jo tenke på hva som drar seere. Du må fylle det som står på arket. Ja. Det som jeg har skrevet ned til deg. Jo. Og du, Valen, ja. Nå er det Idol og de. Ja, men har du noen dommer da, eller noe sånt? Hæ? Har du noen dommer? Klart jeg har det. Jeg fant en nede på puben. Hva med han her? Kan du bruke han? Å ja. Ja, to ja. Ja, men det kan... Ja, men da setter vi I gang. Ja, ok. Slå film! Ok! Ja, hjertelig velkommen til Idol. Og ifølge papiret så det en fantastisk stemning I salen. Og ikke nok med det, ifølge papiret, så det utrolig mange påmeldte denne gangen. Og Thor, det veldig mye å glede seg til også denne gangen. Ja, for det veldig mye å være bli over her nå. Ja, men vi kan I hvert fall prøve. Men ok, kveldens første deltaker, han heter faktisk også Geir. Og ifølge papiret så skal Geir sette en ny standard for Idol. Og du kan jo presentere... Ja, det stemmer. Jeg har tenkt å toppe hele driden I Idol. Baby, I'm a heartbreaker! A heartbreaker! Heart of stone! But I'm... Nei, det holder ikke. Dette her blir, altså, det blir for oppstokket. Jeg klarer ikke å liksom, forholde meg til låta. Det hele tatt. Jeg vet du sliter med stemmen og stammingen, og det er vondt. Og det tar jeg hensyn til, men det altså ikke jakt på... Det ikke TV 2 hjelper deg eller den type program. Dette her jakt på superstjerne, og der du har ikke noe der å gjøre, rett og slett. Så jeg beklager, du må hjem og ikke til Oslo. Hvem kan vel si nei til dette? Og jeg går bare inn I kontrollrommet igjen, så bare ta et høvlig. Ja, det greit det. Ok. Takk til Geir som skal sette ny standard på Idol og de, selvfølgelig. Neste deltaker det faktisk DDE og Bjarne Brøndbo som har faktisk valgt noe... Litt utradisjonelt, det faktisk Right Said Fred med I'm Too Sexy. Så vær så god, Bjarne Brøndbo. Da jeg kommer til å få noe å gi deg. Da tror jeg skal opp og ned, opp og ned. Opp og ned. Da jeg kommer til å sette meg selv.
Opp og ned, opp og ned. Det er jo, Bjarne, dette var jo overraskende bra da, til deg å være. Jeg har ikke hørt deg så bra på lenge. Jeg trodde et sekund at det var rumpa di som hang der foran, men det ser det var maven, og det er kanskje den som gjør at du synger såpass bra, får såpass trøkk i det da. Kanskje litt overraskende låtvalg da, det må jeg si, men jeg synes det var så bra at, Bjarne, det blir Oslo-tur på deg, vet du. Ja, siste deltaker ut i dag er faktisk en av publikumsfavorittene, og ja, direkte fra jazzhjørnet så har vi Sigvart Klunge med oss, og Sigvart, hva vil du tilføre Idol i dag, og hva skal du synge? Ja, igjen, hjertelig velkommen. I dag så har jeg meldt meg på Idol på grunn av at jeg føler at det trenger å jazzes opp litt, på en måte. Og det med å jazze opp, det blir jo faktisk, ja, det blir faktisk ordspill det, altså. Ja, og den satt jo som en kule, altså. Ja. Velkommen til Idol Jazz. Vær så god. Det er liksom den som representerer da mengden og samspillet. Så jeg spiller mer? Jeg tror faktisk det er nok, altså. Ja. Og den satt vel som en kula, og det syns vel dommerpanelet OVO. Du har tydeligvis misforstått. Dette her er en sangkonkurranse, og vel, ja. Du er diskvalifisert. Ut med seg. Ja, jeg er ikke helt enig da. Men du er vel ufaglerte? Ja. Hvor mange mai og ni akkorder kan du? Nei, det er typisk. Ikke dette jeg bryr meg, så lenge det kommer fra en gjeng uskolerte, hva skal man si, gyplinger, så er det samme for meg. Jeg vet at den satt så er kula. Det norske samfunnet flyter over av vold og gjengkriminalitet, mens politikerne står maktesløse. Vi spør, er det typisk norsk å være maktesløs? Og som vanlig har vi med oss et bredt spekter av politikere, og Vidar Kleppe, du sier at vi må lære av amerikanerne. Hva mener du med det? Nei, jeg mener jo det at når vi ser de opptøyene som har vært i de største byene i Norge, så må jo vi, på like linje med det de har gjort i USA med stort hell, og også i Frankrike, innføre portforbud. Da er vi også med oss guvernør i California. Velkommen til deg. Ja, ta meg ned da. Ja, ja. And I would like to crush them all. Yeah. Velkommen til deg, Arnold Schwarzenegger, på Norges besøk. Ja, welcome to you. Thank you. Yeah, very nice. Yeah. Du har jo kjempet mot gjengkriminalitet i California. Og hvilke råd har du å gi... Hvilke råd har du å gi til dine norske kolleger, slik som Vidar Kleppe her? I would like to crush them like a cracker. Over soup, and then I shoot them, Ja, jeg må jo si det at jeg reagerer som leder av demokraterne på at vi får en amerikansk såkalt ekspert. Men her foreslår jo Schwarzenegger økt bruk av dødsstraff. Er det noe vi kan lære av også i Norge? Ja, we'll kill them. Nei, jeg er sterk motstander av dødsstraff, og jeg reagerer på at en mann som han reiser verden rundt nå... Ja, er det ikke å gå for langt å skulle skyte kriminelle som en løsning på problemene i samfunnet? Ja. I will take them and I will crush them like a terminator. Ja, men du er også guvernør i California i tiden. I would like to tell everybody here in Germany
to take the criminals. And then you, I'm not talking to you. I'm not talking to you. I will take them and I will crush them with my bare hands like a cockroach. Programleder, jeg må få bryte inn. Altså, vi ser jo hvilken tilstand Arnold er i. Han har ikke satt seg inn i de utfordringene og problemene som er. Og når det er skyting og det er dreping, det eneste som er løsningen han står for, ser du? Han tenner jo på det. Arnold Schwarzenegger, finnes det andre måter å løse problemet på enn vold? Ja. Ja, when you are the Terminator, I'm not a living person. I'm a cybernetic organism sent back to time to terminate all the criminals. Du har jo ikke styring med noe som helst. Are you telling me you stay out of this? You stay out of this. Are you telling me the Terminator that I'm not doing my job? Det kan en norsk politiker som jeg forteller. Listen, you, listen, you girly man politician. I will only ask you one more time. Are you telling me that I'm too tough on the criminal in California? Ja, og ikke bare de kriminelle, men programleder. And I will tell you, I will tell somebody who put me on this motherfucker show that I'm going to kill all of you. Hey, you, where are you going? I don't know you. What are you doing in the studio? You can come here, and I'll come here. I will tear you, and you asshole, and I'll be back. I promise you that everybody will do it on my little... Så skal vi ta imot kveldens første gjest, som er en god gammel venn av meg. Det er nemlig Halvdan Sivertsen. Først og fremst, veldig kjekt at du kunne komme. Hvor lenge har du holdt på nå? Jeg begynte å skrive viser på tidlig på 60-tallet, faktisk, og spilte i band da. Og så har jeg levd av det her siden tidlig 80-tall. Men hvorfor er du solo og ikke fortsatt i band? Liksom, ble for mye krangling, du fikk ikke være sjefen. I bandet? Nei, jeg har... Ja. Arlind! Ja? Hey, du! Hvem er du har med deg nå? Halvdan Sivertsen. Det er ikke det han er. Det er han... Hallin! Det er han sammen for livet. Hæ? Ja, blant annet, men han, Halvdan Sivertsen heter han. Han holder jo på alene. Ja, men det er jo et underholdningsprogram, Val, og vi må jo tenke på sjårene. Og jeg har faktisk nå fått ordnet rettighetene til oppfølgingsprogrammet til det som vi begynte på sist gang. Her er oppfølgingen til det det er, og de. Turnébussen har nå nådd Oslo, og DDE har fått audiens hos kongen. Åre sommer. Nå, hva du skal nå? Vi er jo invitert på slottet hele gjengen. Ja, men det er ingen vits at alle sammen går opp. Du vet jo aldri om det er plass. Ikke sant? Du kan jo frustrere hvis det er for lite plass, ikke sant? Så det er det beste at jeg som vokalist går opp, og så kan dere sitte i bussen og bare vente. Så sjåfør, du kan bare ta lukken, du. Og så sier jeg at jeg gir beskjed hvis det er plass. Jeg og kongen er god som gull. Vi går rett på mål. Jeg og kongen går rett på mål. Sions år. Nå skal møte kongen. Imens Bjarne spaserer rolig opp mot slottet, er spørsmålet om Eskil og resten av bandet vil finne seg i dette. Følg med i neste episode av DDE og de. Men i helgene, så når farmen og mormen skilde seg nok så tidlig, så farmen hadde alltid barnevakt i helgene når jeg var hos han. Så da var jeg nødt til å ligge hos farmor og farfar. Det som var positivt med det, det var det at da fikk jeg lov å være oppe sent, og fikk lov å se detektimen da. Og det var Derek, så du det forresten? Derek var jo en stor helt i sin tid. Ja, ikke sant? Ja, ja, ja. Det som programmet som kom før Derek, det var Rorbua. Rorbua? Ja, jeg skjønte ikke alltid helt hva de sa, men jeg skjønte jo at alle lo, så at det skulle være vitser. Men til og med den dag i dag, når jeg ser det opp igjen nå, så skjønner jeg jo ikke så mye. Hvorfor de ler da, eller? Nei. Har du noen forklaring der? Eller? Nei, det har jeg ikke noe. Men du kan si at de fleste som ler har jo inntatt ganske mye øl før de ler da.
Er det vanlig normal kutyme oppi... Ja, det er helt alminnelig. Ja, ok. Neste episode ut nå, det er nemlig ny runde med Rorbua. En sjømann elsker havets våg, og sjøen er sjøs. En farvel, farvel, og sjøsande mø. For kommer det snart igjen. Ser du dittan deg? Ja, gjenge, hjertelig velkommen til Rorbua. Og her kommer jo de gode historiene som perler på snor. Eller som perler for svin. Og for å begynne med en liten hverdagshistorie fra nabobygga Fjortlandsvik. Der det var lille gutten som satt inne og så på TV-en og ropet til mora si at «Mor, mor, de har seg på TV!» Mora springer jo inn i stua og så får roende gutten og sier «Nei, nei, nei, sønnen min!» Det er bare valgforsker Frank Aarebrot som spiser banan. Ja, og nå faktisk helt i starten så har vi med oss en av de bedre grovisfortellerne jeg vet om. Vi skal nemlig direkte over på link. Vi har nemlig med oss Odd Karsten Tveit. Er du med oss? Denne? Ja, da er vi direkte inne fra Ramallah, fra Jerusalem. Israelerne hadde lovet oss en fri kveld, siden vi også som journalister har fri. Men nei da, det ble det ikke. Men hvordan... Den var like i nærheten, nå smeller det like i nærheten, men vi fortsetter. Ja. For vi kan selvfølgelig ikke si nei takk til den opptreden i Rorbuen. Og Fredrik, hvordan er stemningen i Rorbuen akkurat nå? For topp. Hvordan er det? Det er godt å høre. Ja da, hva? Hvordan er stemningen? Har du jo klart den groveste også i dag? Ja, jeg hører det litt dårlig, men jeg har virkelig gjort klar en god grishistorie til dere i kveld. Og dette er en grishistorie fra flyktningeleirene i Sabra og Satilla. Er dere klare? Ja! Ja! Er det sikkert? Nei, det er ok, det er ok. Vi er helt ok, Fredrik. Dette går bra, dette går bra. Det var en sabla varm dag i Sabra og Satilla, da en palestiner og en jøde og en kjir med muslimsk hedning skulle se hvem som kunne være lengst inne hos grisen. Grisen hadde barrikert seg inne i en synagoge like i nærheten. Først gikk palestineren inn i selve synagogen til grisen. Palestineren slapp en liten vennskapelig fjert, men grisen marsjerte likevel rett ut av lokalet i protest. Dette går bra, det går bra. Ja. Så gikk jøden inn, han slapp en skikkelig brakere med fis, og grisen flykte av gårde og søkte tilflukt i de allerede overbefylkede flyktningeleirene i Sabra og Chatilla. Så gikk den shia-muslimske hedningen inn, han slapp bare en ørliten fis, men det var mer enn nok til å antenne selve selvmordsbomben. Så gikk han i lufta med både gris og synagoge. Karsten Tveit, Sabra og Chatilla, en fredelig aften ved Vestbredden. Knakende god, som alltid, direkte grovisa her på Rorbua. Vi ses neste uke. Og farvel, farvel, og for kjøsande mø. Og vi kommer der snart igjen. Ja, da må vi dessverre informere om at storsatsningen Skal vi drekke utgår i dag. Men da setter vi endelig over til Valen, som får fortsette med kveldens gjest. Men det som... når du gir... Valen? Ja? Du, vi slider litt. Hva er det nå? Hæ? Ja, hva er det nå?
Jo, fordi at han forente artister, han har ikke kommet. Og vi skal gjøre musikalsk innslag nå, ifølge kjøreplanen, så kanskje du gjør han. Ja, men det er jo en hel haug. Det er jo derfor det heter forente artister. Er det liksom min feil nå? Nei, men jeg bare sier at jeg kanskje... Her prøver jeg jo å ordne opp for deg, og hjelpe deg. Og hva får jeg igjen? Jeg bare sier... Helsingens syding, Valen. Valen? Ja. Hæ? Ja, men altså... Fiks det. Mine damer og herrer, forente artister. Og de. Hæ? Er du med? Det synes jeg høres flott ut. Jeg er klar som et egg. Ok, da må jeg... Det kan være hardt å bo der du bor, men den er ikke naken her i nord. Når TV-bilder kommer langveis fra, må bønn om hjelp. Må bønn om hjelp. Ja, må bønn om hjelp til Afrika. Etter land kan du se at gjennom toner og ord kan du bli med. Jeg handler om at flere og flere skal få. Få være med på TV. Være med på TV. Være med på TV. Det man kunne forvente. Ja. Ja. Jeg vil bare kommentere. Har ikke han stakkars Halvdan Sivertsen gjenopplevd nok i livet nå? Og min nytt også må være gjest hos Valen. Ja, jeg vil bare klage på den Carl I. Hagen-imitasjonen. Den ligner ikke i det hele tatt. Ja, jeg mener den skammet Bjarne Brandbo ikke la lillebror sin få være med og hilse på kongen. Whatever. Men da kommer til en kran som far en steinbund. Ja, det er til og med gått så langt at de lokale tiggerne har begynt å snakke norsk. Og forfattelig! Pizza og pei til vi på rommet, tror jeg. Monster.